Hei, velkommen til dag 6 av Eikli-revyen. I dag skal vi ha gjennomgang. Vi skal bruke sminke, vi skal ha kostymer, og vi skal ha rekvisitter. Følg med videre! Hei Tura, hva er det du gjør i revyen? Jeg danser. Hvorfor vil du være med på dansegruppen? Jeg hadde ikke noe valg. Ja. Jeg bare måtte. Hvorfor har du på deg pandakostyme da? Fordi jeg skal danse i et pandakostyme i et åpningsnummer, tror jeg. Tror du? Tror jeg. Hvem i revyen kunne du fulgt? Stefan, PR-sjefen. Hvorfor? Fordi han er dritsmun. Ja. Hva synes du om kosegruppen? De suger balle. Hvorfor? Fordi de gjør ikke en dritt. Hvem den kuleste skuespilleren? Kanger. Hvem har finnes rumpe i revyen? Maria. Ja, hvem har finnes lår? Maria. Hvilken nuller vil du helst ut? Mamma. Jeg tror han er godkjent. Oscar. Yay! Det er ikke jævla revy, men jeg ser ut som kvinnefolk da, så det er ikke jævla kult, kanskje. Hvilken gruppe er dere på? Vi er med på skuespill. Skuespill? Hvem er den deiligste sjefen? Ja, det er da kvinnefolk i regjeringen, så... Jævla stygge kvinnefolk da, men er han ferdig med bekkene da, og han tar ikke sjefen da. Jeg vet ikke da, men... Hva er mygger, ja... Hvor er det Vilma da, fine tante, altså... Min velte om... Linni. Hvor Linni. Hvem på revyen vil dere pult? Så jævla mange da, men jeg vet ikke... Jeg har en dame da, så... Ja, hvis du ikke hadde dame. Jævla vanskelig spørsmål da. Jævla mange av dem, men jeg vet ikke. Hvor er sjefen? Anna. Hun er frekk, Stefflora. Nei, jeg var bare kødda litt da. Ja, vi er noen mannfolk, så vi liker kødda og spuka litt. Hvem på gruppen deres er der litt? Ja, det var ferdig med Beck da. Men... Han er jo på unga da, så... Vil dere pule ferdig med Beck? Ja, jeg vet ikke om jeg er på viskeshot, så kanskje da, men... Gjerne vanskelig å svare på noe. Hvorfor er ferdig med Beck så derlig da? Ja, det er jo på unga da, men han har jo jævla sexy ansikt da. Så det er bare noe med måten han svetter på alt, det er så jævla dyrt. Drømmer du om han om natten? Jeg vil ikke si at jeg drømmer, men... Men ja.